Nå! Kom igjen! Ja! Du, det testosteronet du har der, det må du utnytte, altså. Hæ? Vet du, testosteron er med på å bygge muskler, vet du. Hva vet du om trening? Jeg har vært bryter, jeg. Bryter? Har du vært bryter? Ja. Altså, mener du sånn? Altså, du har brytet sammen og fått sånn metall sammenbrudd? Hæ? Nei.